Ja, vi har gått litt videre og kommet til oppgave 1.31 på side 16. Og der står det da på oppgave A, bruk en rund gjenstand og tegn en sirkel. Her har vi tenkt gjort på papir. Som du kan se så har jeg sørget for at hverken rutenettet eller aksene vises, og kan du ta bort bare ved å høyreklikke opp arket her og hake vekk visning av akser og rutenett. Vi skulle nå tegne en sirkel, og da kan vi bruke den her greia her, sirkel definert ved sentrum og periferipunkt. Periferi, det er det samme som sirkelbue. Den her brukes på den måten at du først velger den, og så trykker du hvor sentrum skal være, og så velger du hvor stor radiusen skal være. Vi kan jo gjøre den sånn. Da har vi en fin sirkel. B. Tegn tre korder som danner en trekant i sirkelen. Og en korde, det var jo et linjestykke, en rett strek her, som gikk fra et punkt på sirkelbuen til et annet punkt på sirkelbuen. Så jeg tar oppverktøyet, linjestykket mellom to punkter, og så prøver jeg å treffe sirkelbuen, og så der. Der har jeg en korde, jeg skal ha to til. To korder, og til slutt tre korder, sånn. Oppgave C. Bruk det du har lært i dette kapitlet til å finne sentrum i sirkel. Ja, det du har lært. Du har jo lært ganske mye. Men det de er ute etter her, det er at du skal lage en midtnormal på hver av, eller på hvert fall på to korder. Da vil de, de to midtnormalene, skjære hverandre i sentrum av sirkelen. Jeg skal vise hvordan du gjør det. Hvis du går her oppe på normal linje, så kunne vi jo ha tegnet en normal linje ned til, men det hadde jo vært tilfeldig hvor på linja vi havnet, så vi tar en midtnormal på den linja her. Som du ser så går den gjennom A, som er sentrum i sirkel. Da bruker vi midtnormalen nok en gang på denne korden, og som du ser så skjæringspunktet mellom de to normalene vi har laget, det ligger akkurat der sentrum i sirkelen er. Og for å forsikre oss om at det alltid stemmer for alle korder, at hvis du lager midtnormalen så går den gjennom sentrum, så tar vi den siste midtnormalen og setter den der. Som du ser nå så møtes alle de tre linjene i punktet A, som er sentrum i sirkelen. Den er oppgave 1.31. Lagre. En 31.